Det fikk jo en sånn brå start, for det var jo partilederdebatt, var det vel? Eller skoledebatt var det vel, på Skoledebatt i NRK. valgkampen i 2013. Ja. Og da mente du at NRK kanskje burde bytte ut programlederen, fordi at du mente at hun var veldig partisk til den sittende regjeringen og Halvorsen. Stemmer det? Ja, det stemmer. Da ble Erna sint. Ja. Altså, nå må du si, altså, hvor sint ble hun? Nei, da ble Erna så sint som omtrent kan være. Så det var liksom styrketid i sinne. Hva gjorde hun? Nei, hun gjorde ikke mye, hun bare kjefta. Var det høyt? Det var høyt lyden, det var det. Men da måtte du unnskylde. Ja. Ja. Men hva var det så, hva ble hun sint for? Hvorfor ble hun sint? Hun ble sint for at jeg la meg inn i hennes jobb. Det var liksom det som gjorde at hun ble sint. Hun mener at det skulle ikke jeg gjøre. Og du styrker jo ikke hennes autoritet ved å være på en måte hennes sinte ektefelle? Nei, det er jo ikke sånn. Så det er liksom sånn som vi har lært, at det, du må, når du er ekteskap, så må du liksom finne hvor langt inn i den andre sin jobb kan du gå også, og motsatt. Og da gikk jeg for langt inn i hennes jobb, det skulle jeg ikke gjort. Ja. Men rådgiverne, har du et godt forhold til det, altså hennes rådgiver? Ikke et spesielt godt forhold, nei. Nei. Det har jeg ikke. Ingen av hennes rådgiver, altså er mine gode venner.